Hallo YouTube, dette her er Barfar som dere selv kjenner. I dag er det en uke til jeg trekker giveawayen. Og dere må fortsette å like, kommentere og så på at det blir jo point på den videoen. Den ligger i beskrivelsen. Og så må dere bare koste dere og så bli med på giveaway, folkens. Vi har nå 79 abonnenter. Skal jeg sjekke? Lalalala. Ja, 79 abonnenter, så dere må like å kommentere den. Eller subscribe på den kanalen, og gå inn på den videoen, og så sjekke den. Det setter jeg utrolig stor pris på, og så, ja, gå og sjekke den. Tusen takk, og så må du følge med på Portal-videoene mine, hva synes du om det? Jeg driver og blender en nå, som kommer ut i kveld, tenker jeg. Så ja, se på den. Så ja, tusen takk for det så på alle sammen, folkens. Legg ned en like, subscribe, abonner, nei. Tusen takk for det så på, folkens. Legg ned en like, kommenter, og subscribe for mer. Peace out! Nei, tester ut noe nytt, bare. Så ja. Samme forslag takk, skal vi ta den omkring. Legg en like, subscribe og kommenter for mer. Så ses vi igjen i neste video. Peace out!